Og derfor er at tåsa om 16. kapittel i Johannes evangelium, og jeg får tåsa om de 4 heltene, de 15 første versene i Johannes 16. Han 33 vers, og vi takker som sagt heltene av noen ideer. Det den sørste kapitlen og en lengre tale som Jesus helter. Og jeg er oppbygd opp i kapitler, det var ikke mye han helter sjående, men vi kom til den sørste kapitlen av Hesson Trimon som den talen stretcher seg iver. Og som sagt, at vi holdt vi det her, sørste kapitlen, og man kan si at som jeg nevnte, det var ikke noe kapittel oppbygning, og det bare framhold av tog som man har sagt bort fra man undan. Men det stendet så løs i 4 av de første versene i 16. kapitlet. Fra vers 8 stendet så løs: «Hette har vi tala til tikkara, for at ikke skal være til å anstøyt. Ta skulle køyra til kon ursynagogen, i at han tog skal komme, ta i kvart han og i dreper til kon for at halda seg durska god, vi tog. Hetta færa tøyr at gjerra, tog der kjenna kvarskje fægiren etla med. Jeg har tala hetta tiltekkara fyrir tid, ta i tøyen kjemur, skulle minnast at jeg har sagt til kon til, men hetta sier jeg til kon ikke fra opphavet, tog vær tja tikkon. Og han sier tid og tikkon, og til sjående lærersveinar han taler til, men samtidig som det til eller vær til lærersveinar ta, så det nå øysene til okkon som høyre hettar og idea. Vi tar sett her og hisser her talene at Jesus han hever trøsta lærersveinar nekv, sagt imisk trøstaruik år til tørra, middel anna hettar, som talan byrja vi i 14. kapitlet, at de tar ikke skulle øytast, og øysen det her at han forteller dem at da han var færen, skulle han senda dem en annan talsmann av være tjatøymon, som han sier. Men han samstunds øysen givet dem imisk bå og løybøyningar, mitt anna det her at de skulle elska hver annan. Men samstundet som han gjør til, så gøymer han ikke fyretøymon, hvordan tar for å være hætair. Setter du fengehus, ja, enta dødja, tog at har hatt og tidsi vi tog kristne og trunne. Han sier dem og rønt å være just som det Og tog sier Jesus i hesen første versen, som bøgnløs framhalt fra tog som han har sagt åren, her, at hette her vi tala til tikkara, for at ikke skal være til kun til anstøyd. Jesus, han sier dette flere ferner i talene, denne setningen, hette her vi tala til tikkara, tog eller 4. Hette vi tala til tikkara 4. Han sier det flere ferner, mitt landa eller vi kunne takke de støyene, han sier det i 15. kapitlet, og 11. verset her, han sier det på hendamaten, hette har vi tala til tikkara, for at glede moin kan være utikkon, og glede tikkara kan være fullkommen. Og så gjerne dette verset, som vi langt har hette har vi tala til tikkara, for at ikke skal være til avstøyd, første vers i 16. kapitlet, og i 4. verset, som vi får komme til med lukta løyto, her sier han hettar, jeg har tala hetta tiltekkara 4 tid, ta i tøyen kjemur, skulle minnast at jeg har sagt tikkum til. Og i vers 33, og i samme kapitlen, som vi får komme til neste fyr, sier han hettar, at hetta vi tala til tikkara 4 at de skulle hava fri og mer. Så vi så ikke at Jesus, han gjør seg avmerk vi som lærersveinen. Han taler nekk til dere, grøyer dem fra,
trøstar, og øysene sier til ham hvor han taler såleis til tørra. Men han tåser øysene ærlige til tørra om det som får koma. Og her sier han så, hette Vittar som vi langt har lyse, at hette har vi talet til tykkere, fire ikke skal være til kun til avstøyd. Hette her at det ikke skulle være til avstøyd, det det samme som at det som for å komme, det skulle ikke komme øverst av døyr. Han sier til ham til framan undan, for at ta i tar komme, eller ta i tar for å komme ut for avlåpen og ætsøknen, forfylking, høytan om deia, blev tikkner, punter, og for å loja blåvittnes deian, da skulle det ikke være for fattle, eller fattle for frøstingene at djevast av hånden. Her året avstøyt som her vil brukt, til øyter av det griska frumalen skandaliso, som aktor hever vi året skandalon a gjera, og til øysene skilt vi året skandala som vi kjenner. Men til året skandalon, til var en pinnor og en fettlo, eller en snæro, her et agn, eller en sånn lokkemeter, eller hva det heter av førskolen. Han var fester ui, som så fikk til djore, som jo har tekket her, å komme ui fettlene. Det var det året som brukt her om avstøyd. Jesus sier til ham, alt dette her framan undan, så da ikke skulle du dette ui en fettlo, eller en snæro, som kunne være her at missa møte, at gjeras vevnbrottner, eller kanskje bostjer, missa dyrve, at halda fram, og som jeg også sier, at gjevast av hånden. Og et annet som sjølvand vært hjemme til hjelper, til å komme i slike støver, det var at hokse om at Jesus, som taler heter, han var den første som var ferden i jøknen for fylking, Puino og deia. Han vært av tog økjennom, som av øtlån øren økjen til fullkomna firedøme. Og tar så for å komme ut av samme, så kunne du hoksa om frelseren som hei gynnt undan og kunne si, ja, han sier okkur det her framan undan. Og tog heldur Jesus fram og sier bønt fram Victor i ørenverset. Tar skulle køyra tykkun ur synagogen, han tog skal komme, ta kvart han og dreper tykkun for at halda seg dorska god vi tog. Jesus nevner her tver avløyingar av å fylgja seg. Tar skulle være kortur ur synagogen, og tar skulle da øysne loja blåvittnesdeien, tar skulle være drepner. Vi skulle minnes til at lærersveinene var jøder, og at være jøde og at være korter ur synagogene, her godstyrskan torra for fram, var åtta ringasta som kunne henta fyrir der. Det var en sera stor vannviring av jøden av være korter ur synagogene. Det er så å si at vi tar antallige heim. Her var foreldre tar affære med tøymon fra bandsbøyne av. Her høtter hårst skriftene, være opplysner. Her høtter lærst at tilbya. Og nå fikk dere vite at de kunne ikke råkne vi, eller at de kunne være råkne vi, at være utblekeier. Helt der fram å genka til løgene som Jesus har lært der. Og prætika at han var Messias, frelsaren, som var kommet. Ta vi tås av om 19. kapittel her i Johannes evangelium, ta tås av vi om, eller her stender om hin mannen som var føtter blindur. Og her stod om foreldrene til honom, at de jødene for å spyrja til, ta stender det
i 2 kapitlen at foreldrene at det 8 av oss jødene, og som det stendur, det 8 av oss jødene, tog jødene var langt kommer ansamt at ein og hver og gjøttaie han som Kristus skulle være korder ur synagogene. Og i kapittel 12, 2-4 og Johannes, her stendur at tauver og mennesker som tro av han, øysene av raherren, men tar kjent oss ikke vitta, tog der 8 av oss farsererne, og vil du slippe fra å være korder ur synagogene. Så det var en stor avgjørelse at han må teka å fylkjast ved Jesus. Men det som var oppe til mer alvarsamt, det at tar øysene finko å vite, som det stender i øren verset her, at tar skulle være kort ur synagogen, ja, tann tog skal komme, ta i kvart han og dreper tikkun, for å halde seg dorska godvitt. Det her var sera essønt, ta vi kom ut i apostlasøvna, og lese om det første kristne, og besta døme Saul ur Tarsus, som søttene var Paulus apostel. Og han kom til trykk av Jesus, så han søkner møtet dem kristne, som just her dorska god. Jeg kan lukka lese alt som han selv sier i Apostelsøvne, kapittel 9, kapittel 26, vers 9-11, her stender så leis. Paulus sier, jeg selv hoksa inn og eisene, at jeg åtte å gjøre nekv og imøte navnet Jesus Nazarearans. Jeg gjør det til vi i Jerusalem, mange av henne høylo og sette i fengkhus, etter at jeg fra høvespressen hei finnes valg til det, og ta det skulle drepast, grøt jeg etkvøv fyrir tog. Jeg lette ei øyelige refsa i hver synagogo, og nødde deg spotta, og jeg gikk så lengt i øye mine møtet høymon at jeg elte deg lykka til bøyer i øren London. Og i Galatia-brevnen skriver Paulus, sin samme Paulus Olaus, og i 1. kapitlet, vers 13 og 14, tid har vi hørt hvordan jeg bærer meg for da jeg levde som jøde, at jeg av metallige harst søkte jeg samkommet gods og øtte henne. Jeg får langer og jødedømmen enn mennesker jaunaldra i følgemøynen, jeg var enn utnære for lærdommen fedra møyna. Men som vi vet, så kom Paulus til trygg av Jesus og gjør det en ugen tjener i Herrens. Og så han sier øysene at han la i blåvittne stegen. Så stender det i 3 verset i Johannes 16, det her, som vi løser øysene i Johanne, hette færa tør agera, tør kjenne hverske fægeren etla med, sier Jesus. Men Jesus, og i enden av vers 2, viser også at tar som drop der hilde seg dorska god ved å drepe lærersvennerne, viser han her som versen at årsaken var, og rundt å være på en tann øvete, årsaken til at hetre, til å være at tar ikke kjent feiren. Og tar ikke kjent feiren, kjent tar heller ikke Jesus. Gammel og var der som jøder av samme hatt som lærersvennerne, og i synagogen, tar høyt å tilbye og lær skriftene, men tann godstyrskanen hjelte tar man ikke, tar ikke vil du virkjenne, godkjenne og ta imot Jesus som Kristus og som frelseren, og i hver senderlig gjerrer at dødja for tar. Jesus sier såleis i 5. kapitlet og i Jesu evangelium, vers 23, at tann og sonen feir, tann og ikke sonen ikke feiren som hever sendt han. Og såleis det øysene og i det. Og i 4. verset i Jesu kapitlen, her stender at jeg har tala, hetta tiltikkere, som jeg nevnte i Janne, heter det ene ferien han sier etter, hetta har vi tala tiltikkere 4 av tid, ta i tøyen kjemur skulle minnast at jeg har sagt til kun til, men hetta sier til kun ikke fra opphavet,
tui vær tjatikon. En øyna for sier Jesus tøymon, hvor han taler så løy som han gjør. Han avverra tøyr det som fyrir henta, men samstundes viser han også at han gøymt hesa vitan til nu. Hetta sier etikon ikkje fra opphavet. Det merker fra tøy at han kallar tøyr 3 år framan undan. Han har ikke, eller han har haft sånn noe annet at tala vidt om. Og eisene, som han sier, gjør det ikke, altså fortalt om alt, tog vær tjatikon. Det ikke vært nøyt at tåsa som nek om ætsøkner, forfylking og deia fyr, tog Jesus vær tjatikon. Og det var honom som jødene hadde li etter løyven, og ikke lærersveinen. Men nu får jeg være ørvise, og det vil han nu si at høymon. Så leser vi i vers 5 og 6 i Johannes 16. Nu fer jeg bostor til hansara, sier Jesus, nu fer jeg bostor til hansara som jeg har sendt meg, og ingen av dem spyr meg, hver først du? Men hjertet tykkere våre fullt av sorg, tog jeg har tala hetta til tykkere. Det er ikke som at Jesus gjør lærersveien en avbrøslo her, og kanskje øysene rettelig vannbrotten av dem. Vi skal minnes til at Jesus, han, med en jekker nere, så var han et menneske, og et sagt menneske. Vi menneskelige kjenslene, samstundet som han var, som vi så ofte har sett, og i hessen evangelien, en sann og god. Han har tidset seg så vel av dem, grøtt dem så vel fra, og øysene opp på en varlig måte, og visste dem også at nå får han, men tar skulle ikke øktast. Han får av sted at gjøre dem en sted til røyer, og i myan så skulle han sende dem en annan talsmann av å være tjatøymen. Men det ser ut som at det skilt du ikke til her. Det har også best om seg sjølvan og sine egne sorg. Heldur enn det som Jesus nå skulle fære i kjøkkenen, og som han øysene heier grøytøymen fra. Og vi kunne kanskje spørre, hadde vi vært noe ørvise og en slukere støv. Men han heldur fram at trøsta dør og sier såleis i vers 6. Tau, jeg sier til hos sannløygan, til tikkum til gagn at jeg færre bostor. Til færre ikke bostor, kommer talsmæveren ikke til tikkara, men færre bostor skal jeg senda tikkum han. Jeg sier til hos sannløygan, sier han. Det ser nesten ut som at lærersveinene ivast om han som har sagt, veveren sannløyken og løyve. Og man verilig sier til alle sannløyken og i hesen som han sier. Det ser ut som at han nesten ikke finner seg til at trykva at han som har kattlet tøy til tjenest nå bare såleis skulle røyme fra tøymon og lette tøy være etter å gjøre vi ødlån hætrenon for fylking og ødlån tøy som han har grøtt ham fra skulle færre komme. Jo, sannelig, han som sannløyken, han sier ångene nekka anna utan enn sannløyken. Og så igjen helter han fram, grøya fra og trøsta tøyr og sier, til etikon til gagn at færre bostor. Tøy færre ikkje bostor, kjemur talsmæveren ikkje tiltekara, men færre bostor skal senda tikkon han. Han var ikke trøtter av at trøsta sine lærersveinar og at veløya tøyr. Flere fer i hese trøstartalo hever han sagt dette samme. Og i kapittel 14 og vers 16-18 som vi lykkes skal lese om dette her sier han dette her, vi har vært inne på det, og jeg skal bya færen, og han skal gjøre til en annan talsmann av være tjatikon atler efer.
anda sannleikan som heimeren ikke kan få, tog han ser han ikke og kjenner han ikke, men tid kjenner han, tog han være tjatikon og skal være uitikon. Og så sier han, jeg skal ikke leta tikkon færleiser etter, jeg kommer til tikkara. Og i kapittel 14, som ser man kapittel vers 60, her sier han, men talsmæveren, heile anden, som færen skal sende i navnmøynen, han skal lære tikkon alt og minne tikkon om alt som jeg har sagt. 15:26, men ta talsmæveren kjemur som jeg skal sende tikkon fra færen, ande sannleikan som utgånger fra færen, han skal vittna om meg. Og så atter her i 16. kapitlet, til samme. Og ta Jesus så sier det, og henta hatt, at det tikkun til gagen, at færre bostor, så viser han jo av hettar, at han har vært øyn personer, og et menneske som best har kunnet være av øyn sted i sen. Han var kommet ved øyn endamalet, og han har gjort sutt her nere i heimene som han skulle, og det var å komme som et menneske at dødja ut av krossen. Og så gjerne fære etter til himmels, etter at han var fullførst til versk, han var kommet å gjøre. Men nå skulle han sende den tredje personen i goddommen, heile andan, og som det stod så verkost i kapittel 14, vers 16, at vera tjatikon atlar over, og i kapittel 14, 16, han verur tjatikon, og skal være uitikon. Han verur tjatikon, og skal være uitikon. Og heita mest jo til at nå skulle han ikke mer best være tjataimon som mævur og øynun sted nere i Israel, men alt tøy og alla stedene, til han skulle ikke best være tjataimon, men øysene uittaimon. Og legg så til mest hva Jesus sier i endanon av hesten her versen. Han sier, men færre bostor skal jeg senda tikkon han. Og her vil jeg lette dent av færre bostor skal jeg senda tikkon han. Jeg halte dette glad. Forvittnes litt, en øyne for å vise Jesus og nå, at han og færen var åkt. Øyn og samme personer. Tøy, og i kapittel 14 og vers 16 sier han jo, jeg skal be færen, og han skal gjøre til en annan talsmann, over at kjøre til en atler over. Og nå sier han, jeg skal sende til han. Altså, jeg skal sende til han, han skal gjøre til han. Kvørst om anna. Samme personer og tøytvar. Til slik som vi ikke skilja. Vi godtar om noen, og hesen som vi har finnet løyve til at komme i samband vi. Så leser vi i Johannes 16. Her stender fra vers 8 til 11. Her. Ta han kjemur, altså til hele anden han tåser om, talsmæveren, ta skal han sannføre heimen om synd, rettvise og døm. Om synd tog jeg tryggvis av meg, om rettvise tog jeg færre til færre min, og til suttja meg ikke langer, om døm tog høvdingen iver hesen heime dømtor. Jesus hever hiertil vust lærersveinen og hva talsmæveren høyla i anden for å være og gjøre fyretøyer lærersveinene og til vil si fyretøy som trykker av han. Ta i høyla i anden kjemer. Han for å være en trøstare som året talsmæver og i vereløygan og sine mersker. Året av fromalen parakletos, og til her en øyla brøyan tøytning. Til mersker bei talsmæver, rådgjøve, sækførere, en som setter mot ui, og øysene en som trøstar. Men her nevner Jesus så et annet virkes øke til hele andan.
Og det at han sannfører. Og det gjør han i for heimen. Han skal sannføre heimen, som han sier. Heimeren, og i hesson føren, de som ikke kjenner Jesus som sin personlige frelsere. De som ikke har tidlig møter honom. Og det som han skal sannføre heimen om synd, det vil si at de syndere som må vende vi, om rettvise, at han en rettviser god som krever rettvise, om dom, at ein dømer kommer iver deg som ikke vender vi. Og i vers 9 til 11 av versen her, grøyer han såleis fra hesson. Han sier i 19. verset, om synd, tog de tryggve ikke av meg. Det vil si at det ikke at tryggva av Jesus synden iver alle synder. Og ta avløyingen, skal jeg si, og ta avløyingen rettvise gods, som endalige dømer. Det kan også skilja såleis, at Jesus øynafer bøynløyes for at nøya futjendar søgnar av virkjenna, høyast til at ta ver åsøynt, at vi ikke tryggva av han, gjør det deg et ometeligt mistak, og en ofyrdjøvelige synd. Han får lete det komme til åsanen av, at vi har vreka han, vreka av deg øyn, som de åtte har haft tro av. Og i tog sambandet kan jeg minne av det som Paulus sier i Filippebrevnen, kapittel 2, vers 9-11. Her vil lese her, Paulus tåser om her, at Jesus fører ut av krossen og la krossdeien. Og så sier han i vers 9, «Tøy hever god og sin sett han ekkelig høyt, og giv honom navnet som iver øtlom navnen fire at i navnet Jesus kvørst knæ skal bodja seg, torra som i himmelig torra som av jøren og torra som under jørene Og hver tunga skal gjotta at Jesus Kristus Herre, gode feir til dård. Kvørst knæ skal bodja seg. Til å si alle mennesker. Begge de som tror av han, men øysene de som vreka av han, og ikke vil djeva seg under vilja hans og i hesen løyve. Så sier han i vers 20, og i Johannes 16, om rettvise, tog ferdig til feir min, og til suttja meg ikke langer. Heila i anden sannfører om at Kristus vær og rettviser. Og Johannes evangelium kapitel 9 og vers 24, som vi ikke skulle hitte på, men her kallar jødene Jesus for en syndare. Men prekvi om rettvise i hans vær, at han døye, røys oppatter og fører til himmels. Tøy sier han, om rettvise, tøy færre til feirmøyen. Det var prekvi for at han var rettvise. Det var det at han kunne fære atter til himmels, at han var gjørst det versk som han skulle gjøre. Vi får et prekv om dette rettvise, og i samband vi høvesmannen, som stod ut ved krossen og sa hva hendte ved Jesus, og ta sole misnøye, og ta blå hjerskjolte. Ta lesa vi om henne romverska høvesmannen, som var vi at krossfesta Jesus, det her som stender i Lukas evangelium kapitel 23 og vers 24. Ta i høvesmæveren sa til og i hente, gav han gode dård og sier, sannelig var hesen mæver rettviser. Han kom til asanen av hesen rettvisen som var i frelseren. Og samført om til at hesen her høvesmæveren som ble samført og kom til trygg, hendet det igjen
eller at han kom til tryggvenda dagen, og at vi får suttja han, eller hitta han i himmelen. Henda dagen var hesen her høvesmævren rettvis gjørtur, tog han virkjente frelseren som rettvisan, og han gjør det til åren til å være og sønt. Peter, apostol, han talar en scene, han talar i flere, og i apostlasøvn i flere taler. En av dem stender i 3. kapitlet, han talar til jødene, og jeg skal best lese 2 vers her, som tar som nekta samme. Det stender så løs, i apostlasøvn 3, og vers 14-15. Han talar til jødene, sier så løs. Men tid nok da å hin høyleie og rettvise, og bo om en mandrapar skulle være til kungiven. Høvding av lusens drøvbetid, han som god røste opp fra henne og deg, som vi og vittne om. Jeg skal ikke si mer om dette, men færre til vers 11, etter Johannes 16, her det sørste stender, i hesen omfærden, om det til høvdingen i hesen høyme dømter. Høvdingen i hesen høyme, til djevelen, Satan, og som det stender her, han dømter. Og til hver han, til dagen, ta Jesus ut av krossen, kunne råpe, siersråpe, til fullgjørst. Og så gjør det en nødjan og livande ved tilgått og en etgångt, som høvdingen i hesen høyme ikke kunne fåre, til han var dømter, og hei mist valgt sitt i øynene kvarjon, som setter sitt anlit av mannen av krossen. Avløyingen avgjør dømer, i øynene og kvann, som setter sitt anlit av høvdingen i hesen høyme, heldur enn av siers herran av krossen. Så kommer vi til vers 12, i Johannes 16. Det er stått av verset her som Jesus sier, en lukka som på en måte er innskåten setninger nærmest. Her han sier, jeg har nekva å si at du kan enn, men til får ikke båret det nå. Jesus, han heier atla vitan. Han kunne ha sagt om nekv løndarmal. Alt, og som vi pleier å si, alt mittel himmel gjør. Han kjente alt og visste alt. Og han kunne ha sagt om nekv løndarmal, om atler loter, bei antallier og tøymelier, bei om forstøy, nutøy og framtøy. Men hon var grøyt, som han sier her, til få ikke båret til han jo. Han visste at han kjente tøyr, og han visste jo at tøyr hadde så nekv anna at hoksa om og i støvene som tøyr var i. Han skilte tøyr. Og jeg heldig at vi merker øyne her, han sier omsorgene fotla sinnalega. Han ville ikke lette mer i antøyr enn tøyr kunne bære. Og tog det at han heldur fram og sier, og jeg heldig at jeg skal lese tror jeg til sørste versene som vi leser i det, og i hessen kapitlen, vers 13-15. Men tar jeg han, ande sannløygans kjemur, skal han løya tikkun i atlans sannløygan. Tar han skal ikke tala av seg sjølvun, nøy, til som han høyrer skal han tala, og til som koma skal, for han kunngjera tikkun. Han skal dyrmeta med, til han skal teka av munnen, og kunngjera tikkun. Alt som feiren hever mutt, tog sier jeg at han skal teka av munnen, og kunngjera tikkun. En øynafer nevner Jesus til som høyla i anden, talsmæveren, og som her vil kalla over for, eller som han her kallar for ande sannløygans, gjer for deg som kommet til trygg. Og det som han gjør, som han sier her, det at han skal løya deg og i atlan sannløygan. Det merker at han skal gjøre dem om fotland kunnløyga om atlar lærer og i evangelien.
Onöjligt visst att säga till att allor sannlöjken som vi nevnt här inte allor vanligur vísindaligur sannløyke, eller kunnløyke, men her atremoter allur andaligur sannløyke. Og Jesus sier det så løys i hesten her 15. versen at han skal løye til i alla sannløykan, så sier han, han skal ikke teka av seg sjølvun, nei, det som han høyrer skal han tala. Jeg halte at det en så djupur og underfull setninger som han øyre stekka vi og hoksa hva det som stendet, han skal ikke tala av seg sjølvun, nei, det som han høyrer skal han tala. Her taler han om høyla i andan. Og her åpenberer Jesus enda dagen for lærersveinen til underfulla samskifte som og i tru øyntene, mellom fægeren, sonen og høyla i andan. Høyla i anden taler ikke av seg sjølven, som Jesus sier her. Han i samband vid himmelen, alle tøyene, og høyre sannløykar, heiane, som han så ber vujare til lærersveinene, og ødel som etter tøyr kommer til trygg og være godsbøten. Først taler han til tøyra som god valgte seg å skrive nyer til som vi det har av skrift, Biblerna, som alt Guds åpenbæra i år. Her vil sjølvande først og fremst hoksa om Nya testamentet, som lærersvennerne ikke høyde ta, som var skriva i tøyen i 18 år, men sammen vi Gamla testamentet til fullfutjaja åpenbæring Guds til menneska. Og dette år har vi i det, og her alt det som Gud ønsker at vi skulle vite. Og det som Jesus så sier, og i samband vi at høyla i anden høyrer og talar som han sier det her, og det som koma skal, for han at kunngjøre tikkun. Her nevner Jesus det som et særstakt evne, kunne vi sige, det som koma skal, og særlig vil bo okkon. Det vil bo okkon alle stedene, skriftene, men kanskje særlig og i åpenbæringene, det som koma skal. Og så stender i 14. verset her, at han skal dyrmeta med, så han skal teka av munnen og kunngjøre tikkun. Prekk vi 4 at ein og hver tala, ein og hver evangeliums kunngjøring vi høyla i andanon, at hon dyrmeter Jesus. Det vil sige, setter Jesus i hasete, og hever han som midepel og i ødlån som sagt verur. Og i vers 15 stendte så, alt som færen hever mutt. Tøy sier at han skal teka av munnen og kunngjøre tikkun. Aktor her, som så nekve ærestene og i sin evangelien, være atler trutjer personene og i goddommen og nevnter, og i øynene lyttlån verset. Og aktor her sykja vi ta underfotla sambandet, samfellet og samarbeid som tørra mittlån. Det et fullkomme samliv, frifullt, tignarligt og størbarst. Vers 15. Alt som fægeren hever mutt, sier Jesus. Tøy sier han til høyla i anden, han skal teka av munnen og kunngjøre tikkun. Sera verkost og tignarligt, og her mot endanon så kan jeg bare si etter, at det som vi kunne glede oss om i det, at hesen goddommer, han har sett seg i samband
vi menneska. Og han ønsker så innerlig å komme i samband vi menneska. Og han ønsker så fegen at djeva menneskene borster av ødlån til rydgjødøme som ui taimon. Færen, sonen og heilig andan. Og ødlån til rydgjødøme som tja taimon. Ten rydgjødøme fast ved å trykva Jesus. Spurningren her til søgnas hever to finnes lot og i hese frelso og i hese rydgjødøme. Erst du til røyar ta Jesus kjemur, eller kjemur du under tandom som Jesus hever tås i heson kapitlen. Vi skulle be sammen. Gå fæger, vi takkar deg for at vi har kunnet en affær være her og har året ut. Dette som kan være sendt ut og snu vi gjøkken ektos. Vi takkar deg for nøye tøyna og karlega tøyna med okkon at du taler til okkara fæger så det som du gjør det og lærer sånne der. Fæger vi lett okkon tøyna hentur bygge til fyrkon øynstykken som hørst i det og lett okkon øynstykken tøyna hentur det onker som har hørst som kallar av te så skal han være frelstur til at takk og prøys der fire. Lett land og folk og tøyna hentur takk for alt i Jesu navn. Amen. Så færer vi til at synge en sang her med enda noen og vi skulle synge nummer 346. Det ur hese nødje sangbøkene som kommet, nummer 346. Hitt fagrasta og i heimenon. Hitt fagrasta og i heimenon, mer åpen bera mer. Konkurren som fire med, takk for så grunn og bær. Fra